det sånn at dere ikke vil at sjefen skal høre på dette her, eller dere blir jævla lei av stemmen til den kommentatoren her, så mute-knappen ned og litt til høyre. Da finner dere den. Dere må ta og Simon Kinn-Mikkelsen. Høyre! Blåser i kameraretningen, så han har ikke noe fordelende med Evin. Kinn-Mikkelsen skyter, men det midt i mål. Kinn-Mikkelsen får ballen tilbake igjen, men Hedding er nå ufarlig utenfor målet til Alexander Vangen. Han har vært der nesten hele livet, inntil han et overgang til Kanarifuglen for tredje sesong. Ødemarksbakken til dørlinja, kan slå 45 grader, velger blanding av et skudd, blokkeres, og Nikolai Solberg vinner til slutt. En corner, det er vel det nærmeste vi har vært en målsjans så langt i kampen. Vilja Thomas Malek skal jo true bakrom. Den så gjør Gary Martin det, fra Martin. God passning. Matthew skyter, 4 meter til høyre for å gi seg mål fra Leskosten i greanske midtbanespill. Aggressive, Gary! Good, Gary! Gary Martin, Thomas Bråten, setter fart forbi stopperen, slår inn, men da er det ikke bra. Karlsson i Hagen, ganske god prestasjon av Gary Martin der. Vant Jørgen Kolstad ballen på midten, så var Martin både raskere enn Martin Falkenborg. God passning til Thomas Malerts. Amestad Skogseid. Så bare to LSK-spillere i feltet. Men det holder til at Gary Martin får headet, men innlegget er nok litt for løst at han får fart på, nok fart på den. Rett i klypene på Alexander Vangen. Skyter! Ganske godt forsøk. Ringet har i hvert fall ingen sjanser, og slår den ut i et innkast. Opp der! Skudd, første stolpe. Marius Amundsen stusser, den blir en veldig stor mulighet. Som Vetle Dragsnes mer eller mindre klarerer. Sjansefattige første omgangen vi så. Thomas Malek skyter, men igjen rett på Alexander Vangen. Det er vel sterkeste fortet den har på isparket til Marius Amundsen. Kommer der. Espe Kornbakk vinner i lufta. Martin Rosenkilde oppsiktsvekkende nok i seg selv, men ballen ender inne hos Alexander Vangen. Utspillet heter Valstad tilbake igjen til Arnold Origi. Kom ned her da, Trus! Kom ned! Her! Stopp! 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 Stopp!
Og Jesper Kolbakk I duell med Vetle Dragsnes, men det farlighet ut av det. Ganske greit kontroll der, også Kisabekken, selv om... Kanskje Fian Matthew, neste LSK-spiller som skal forlate banen. Godt av Lars Ranger. Rett til bakrom til Matthew. Kan sette fart mot kassa. Har med seg Petter Mathias Olsen. Skyter rett på Alexander Vangen. En sjanse til. Men den Karsten Rognerud og Trond Sørstad først på. God LSK-mulighet. Bra på høyrebekken, Ranger. På Håkon Skogsteid I pausa. Mathias Olsen, bevegelig. Ja, langskudd fra Matthew, den blir farlig! Frekt, der hadde vel Alexander Vangen hjertet I halsen et par sekunder. Strøyk stolpen. Kanskje litt drøyt å si det. Meter utenfor stolpen. Kristiansen I bakrom mot Jesper Kornbakk, den Vetle Dragsnes brukbar kontroll på, han drar. Stuss fra oss til Henriksen, tilbake igjen til oss, styrter mot mål, bunker I ryggen, over til Krokstad. Krokstad skyter, Krokstad skårer nesten. Arnold Origi må fram med den første kvalifiserte redningen han har hatt så langt I kampen. Der kan vi konstatere at det ikke ble noe særlig overtid. Per-Erik Haugen blåser av 0-0 mellom LSK og Ulkisa. LSK hadde sjansestatistikk kanskje på 3-2. Fordel Kanariefuglene. Og LSK klart best etter pause, I hvert fall inntil de siste minuttene da Ulkisa kom mer med. Likevel 0-0. Grei gjennomkjøring for begge lagene før møtene mot Tønnebrand.